Velkommen til fredagstipset. Jeg heter Vilde fra AGS Kundesenter. Og tipset jeg skal vise deg i dag en ny og kul funksjon i Word som du kanskje ikke har oppdaget enda. I Word 2013 det lettere å få tilgang til informasjon på nettet. Du kan se på en YouTube-video, du kan søke opp emner på Wikipedia, eller du kan lage huskelister uten å i det hele tatt forlate Word. Du starter med å åpne Word. Og så går du opp på Sett inn, øverst. Og her finner du mine apps. Her vil det da ikke ligge noen, fordi du ikke har lastet ned noen apps. Så for å gjøre det, så trykker du på Store. Og her vil du da få dine apps. Her har du mange forskjellige apper, for eksempel Translator, som oversetter språk. WordCloud, som lager en ordsky av dokumentet ditt. Og Wikipedia, hvor du har lett tilgang til informasjon på nettet. Hvis vi for eksempel har lyst til å legge til Wikipedia, så klikker vi Legg til. Og da vil Wikipedia komme opp på siden. Her kan du skrive inn hva du ønsker å ha informasjon om. For eksempel Office Word. Og da vil du da få opp informasjon på denne siden. Du kan også klikke på bilder for å få bilder som du kan sette inn i dokumentet ditt. Hvis du har noen tips du kan bruke, send dem gjerne til tips@ags.no. Det var alt for i dag. Håper du følger med oss neste fredag. Trenger du hjelp til noen dataproblemer eller har noen spørsmål, så kan du sende mail til support@ags.no.